Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Vi er på Aker Brygge, og vi skal ta en prat med proffbokser Kevin Melhus. Det som er litt spesielt med Kevin, det er at han også er en promoter, og han skal nå til neste helg holde sitt andre boksestevne. Han er 4-0 som proff, men han gjør det også meget bra som promoter. Han har veldig mange av de beste proffbokserne i Norge booka på sitt show. Vi skal ta en prat med Kevin nå, men først litt grann om sponsorene våre. For vi er sponset av Drøbak Parkettsliperi. Du riper, vi sliper. Vi er også sponset av advokatfirma Høyvang i Sandefjord. Vi er også på jakt etter nye sponsorer for tiden. Så hvis du kunne tenkt deg en liten reklamesnutt på en av våre podcaster, så ta kontakt. Da fyrer vi i gang. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. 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 Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. I denne episoden her så har vi faktisk dratt på besøk til proffbokser og promoter Kevin Melhus. Velkommen til podcasten, Kevin. Tusen hjertelig takk, Kai. Det er jo andre gangen jeg er her. Jeg har jo spilt inn en sånn Conor versus Floyd Mayweather-greie før her, hvor vi var liksom litt på hver vår side. Ja. Men denne gangen her så er det jo boksing det skal dreie seg om. Yes. For du har jo en kamp nå neste lørdag. Neste lørdag, så det er en uke til akkurat i dag. Ja, hvordan er nervene nå? Kjenner du på det, eller? Nei, altså det er, man har jo fått litt erfaring og gått noen kamper nå, så man blir jo litt herda. Ja, ikke sant? Men det er gjerne siste dagen, gjerne kvelden før, da nervene begynner å komme litt da. Føler du liksom at du har mer press enn hva kanskje de andre på kortet har, i og med at du er promotoren bak det hele? Ja, det spesielt når du arrangerer ditt eget event, ja. Da har du jo selvfølgelig mer press. Ja. Ingenting er deiligere å bokse på andre sitt event, for det eneste du skal tenke på da, er å bokse. Jeg tenker sånn, når du arrangerer et stevne, så er det jo, hvis man skulle tape, så er det liksom hakket verre, skjønner du hva jeg mener? Ja, det er sant, men samtidig, hvis man skulle tape, så blir det en rematch enda mer interessant. Ja, så dere har dere rematch på kontrakta hvis det skulle noen gang skje, eller? Nei, vi har ikke det, altså. Nei. Vi har ikke det. Men da er det bare å bla opp antageligvis, da regner jeg med. Da er det bare å bla opp og kaste seg ut til det. Ja, men nei, akkurat det tror jeg ikke er noe option nå, sånn som jeg har jo følt med litt på treninga di, og via Instagram-storyen din og litt sånn forskjellig, og det ser jo ut som du er i knallform. Ja, nå er jeg i knallform. Det var jeg derimot ikke i februar. Nei, for da var du syk, var det ikke det? Da hadde jeg influensa. Ja, ja, for det husker jeg snakket med deg om. Jeg så jo kampen også. Jeg kjente liksom ikke igjen energinivå som det du pleier å ha. Det så du som egentlig du ikke kom helt opp med. Nei, det som skjedde var at ble jo selvfølgelig smittet av den influensa som herjet landet rundt i vinter. Og jeg hadde liksom bestemt meg for, selv om jeg er syk, så tror jeg skal klare å vinne. Ja. Så da hadde jeg bestemt meg at jeg skulle gå kampen uansett. Og så når jeg kommer i andre runde og skjønner at han fyren her, han klarer ikke å nokke ut. Ja. Han kom mot meg, og han tok imot, og han fortsatte å presse som et tog. Ja. Han skulle vinne han. Ja. Så etter andre runde, da gasset jeg ut og gikk rett og slett helt tom. Ja. Ja, hvordan er det du, de siste to rundene da, hvordan er det det gikk da? Nei, etter de to første så ble det jo å legge en ny strategi. Ja, var det hjørnet ditt som hjalp deg med det, eller var det noe du bare måtte regne ut i huet selv at det her måtte det gjøres noe? Jeg måtte regne ut det selv i huet, ja. Så jeg regnet meg ut, ok, 4 runder igjen. Jeg må vinne i hvert fall 2 til. Ja, for det var en 6-runder, det var ikke det? En 6-runder. Ja, ja, stemmer det. Ja, for jeg så noen debuterte med 4, men du har hatt 6 på de siste kampene dine, eller? Ja, de 6 på de 4 siste. Ja. Nei, 3 siste selvfølgelig. Ja, ja, for dere som hører på nå, så er det jo 3-minutters-runder det dreier seg om i boksing. Men jo mer kamper du har, jo lengre blir jo matchene da, med flere runder. Ja. Hvor mange er det du kan bokse nå med 6 runder da, før du må opp i mer?
Altså, det er litt sånn opp til utøveren selv. Man liksom, målet er å gå 12 runder, ja. Og gå for titelkampene, ja. Og så må man trene seg opp. Og det tar ganske lang tid liksom, å få en bra nok fysikk og bra nok form til at man skal kunne klare å gå 12 runder, ja. Så nå er det det jeg jobber med. Bygger opp kondisjonen, bygger opp styrke, utholdenhet og rutine. For å kunne liksom pushe det til 12 rutine runder. Er jo ganske mye, for hvis du brenner, du kan være i Bjørn Dæhlie form og så kan du gass i runde 3, hvis du blir sinnet, og det er jo en av de tingene jeg har slitet med som utøver også. Så når jeg ser for eksempel boksere langt ut i runde 12 og som ser friske og raske ut, så skjønner man at det ligger ganske mye bak. Så du ser jo Floyd for eksempel, han er ganske crisp ute i rundene egentlig. Ja, det er liksom boksing å gå så mange runder, det er liksom å løpe maraton. Ja. Du må liksom være veldig smart med å posisjonere ut kreftene dine, ja. Sånn at ikke du brenner opp for tidlig. Ja, hvordan er det du trener nå, sånn, hvordan ser en treningsuke ut for deg nå, for eksempel i oppkjøringen til denne kampen? Ja, da er det gjerne å starte morgenen med cardio, kondisjonstrening, gjerne intervaller. Vi trener veldig mye intervaller, for det er veldig likt boksing. Hvor man jobber i 3 minutter, pause i 1 minutt. Og så er det styrketrening på formiddagen, og så avslutter vi dagen med boksetrening. Hørtes jo ganske brutalt ut da. Altså det er en dag, og så gjør vi sånn 5 dager i uka. Ja, ikke sant? Herregud. Hvor mange hviledager har du? 2 hele hviledager, eller? 2 hele hviledager. Ja. Men det er jo alltid et eller annet man må gjøre, så, og alt tar energi. Om det er kjæreste, om det er familie, venner, om det er promoarbeid, ja. Så må man hele tiden ha forsiktig, ikke involvere seg for mye ting. Ja, du har jo litt grann å streame da, også når du driver en promotion som du gjør. For du er vel en av veldig få boksere i Norge som faktisk har ditt eget show. Ja, det er vel egentlig kun meg og Cecilia Brekkhus som har hatt det foreløpig. De andre har vel havnet av Sauland. Men jeg har valgt å starte selv, for jeg har troen på at vi må gjøre litt annerledes her i Norge. Vi er litt sånn sært publikum når det kommer til kampsport og boksing, så vi har gjort det litt annerledes. Ja, nei, jeg må jo si det at det er jo fascinerende å se at det er flere som tør å ta det steget ut og faktisk starte sin egen promotion. Men hvordan er det, hvordan er du kommet på den tanken der, og hvordan er det du klarte å realisere det etter at du kom på ideen? Altså det begynte jo når jeg var signerte Cecilia Brekkhus selskap First Lady Promotion. Og de klarte å rote det til da, med motstandere, og det ble så mye kaos og sur. Og da tenkte jeg, hva hvis jeg bryter kontrakten med de og starter opp eget, hva skjer da? Ja, for du mistet vel en motstander i siste lita på et av de stevnene. Det var vel, var det stevne nummer 2 som hun hadde på norsk jord? Det var stevne nummer 2. Ja. Og så skjedde det samme i stevne nummer 3. Ja, og da var det sånn at du var på jakt etter egne motstandere, yes. For at du fikk ikke så mye hjelp. Ja, det er jo akkurat det samme som Hadi fortalte også, når han valgte å bryte med Brekkhus Promotion. Så det er jo tydeligvis en ting som kanskje er noe de burde jobbe med. Da. Ja, og da valgte jeg rett og slett å bare ta ansvar i egne hender, og kjøre eget. Det har vært en sykt mye lengre vei å gå enn det jeg så for meg. Ja, det skjønner jeg. Men det er så mye kjærlighet å få når man ser, når vi hadde This Is My House i Skien, hvor vi liksom samlet 2-3 tusen mennesker, og den folkefesten og det engasjementet vi klarte å skape i den byen, og når man får den kjærligheten tilbake, Da er det verdt altså. Ja, det var veldig gøy. Jeg var jo der og så på også. Det var jo over all forventning i forhold til det å være det første stevne man arrangerer. Det var jo liksom hiphop-konserter med Johnny og Onkel P, og Kave var vel der, og så var det Omar var og dansa litt. Det var jo, jeg var jo dritimponert over hvor bra produksjonen var da. Hvor mye omsetning var det som egentlig lå bak dette her i kroner og øre? Ja, det er en ganske dyr produksjon. Så det er, men vi får veldig mye billig siden det er idrett. Og det er veldig mye som skjer på dugnad, og folk engasjerer seg så fort det er snakk om idrett. Og da får man også veldig gode priser.
Ja. Men hvis man skulle betalt fullpris for alt sammen, og alt skulle vært betalt for, så hadde det vært par millioner. Ja. Jeg snakker om. Ja, det ser jeg lett, for bare lys, å leie en lysrigg, bur, hall, alt, det bare baller seg på liksom. Ja, utøvere, vi snakker antidopingsarbeidet, det ja. Koster penger. Ja. Ja, det så jeg dere var litt strengt med. Dere som hører på, nå hører sikkert litt grann trikker som går forbi, ja, men det må dere bare tåle, for at nå er det så varmt ute at vi må ha vinduet oppe her. Men nei, men det stevnet var jo helt magisk, og nå neste lørdag så er det jo i gang på nytt. Ja. Hva er det som er forskjellen nå, bortsett fra plasseringen? Ja, bortsett fra plasseringen så er vi prøver å kopiere det konseptet vi hadde i Skien, men vi prøver å gjøre det enda bedre. Så si vi kjørte på tredje gir i Skien da, nå i Oslo skal vi kjøre på femte giret, ja. og virkelig dra på. Hvor mange mennesker er dere forventer at skal komme? Vi skal på Skur 13, og det er ikke så veldig stort lokale, så det er ikke plass til mer enn ca. 1500 der, ja. Før det er stappfullt. Men det blir vel fort fullt der, tror du ikke det? Jeg regner med det, ja. Jeg regner med. Og det blir sendt også live på VG, så vi kommer til å få riksdekkende, alle kommer til å få det med seg, ja. Som regel. Ja, det blir helt magisk å få lov til å se det igjen. Jeg satt jo langt frem sist, og dette her er jo, det er alltid gøy når, hva skal jeg si, eliten i norsk proffboksing samles. Ja. For at her er jo virkelig eliten med Alexander Hagen og liksom deg, Nysæter, Ingrid Egner. Det er en bra line-up, altså. Det er bra line-up, og ikke minst har vi en MMA-kamp, som vi kaller, jeg kaller MMA-kamp, ja. Jeg sier feil, men det er to MMA-utøvere som skal møtes i en boksekamp. Du snakker om Darre mot Palani. Yes. Ja, ja, den er vel en av de som jeg gleder meg veldig til, og det er også litt på grunn av at når to mennesker som ikke er boksere skal bokse, jeg skjønner jo at de gutta her har boksa mye, men de har jo også litt sånn annet fotarbeid og måte å gjøre ting på, så hvordan det blir med boksa hansker, det blir jævlig spennende. Jeg tror det kommer til å bli ganske krig i den ringen, for dette er snakk om Oslo Vest, ja. Mot Oslo Øst. Ja, ja, helt klart det. Ja. Ja, for Darre, er det han som har flyttet ut på Vesten, eller? Ja, han er på Frontline Academy, ja, og så er det Marwan i Frontline Muay Thai. Ja, og stemmer det. Det er litt ondt blod mellom de to klubbene. Det har jeg fått med meg. Så vi gleder oss til å se det oppgjøret der. Det kommer til å være patriotisme, de kommer til å heie på sine utøvere, ja. Og det blir en krig. Han Palani er jo egentlig en gammel fotballspiller, så jeg, som har spilt på ganske høyt nivå i Arendal, og så har han tatt en sånn helomvending for, jeg tror det var sånn halvannen til to år siden, hvor han bare gikk all in i kampsport, og så har han har ikke trent mer enn to år, og Darre har jo trent siden han var 9 år gammel. Ja. Men når du ser matchene til Palani, for det første så er han jo bygd som en gresk gud, han har jo fettprosent som er sikkert 4 liksom, og han slår jo som en hest sparker, så det her blir en utfordring for Darre, ja. og motsatt også. Absolutt, og jeg har sett Marwan på sparring, ja. Når han bokser mot boksere, han gjør det bra, så han har veldig uortodokse bevegelser, og ja. Det er Petter Juhl som er treneren hans i boksing. Ja, på Oslo Bokseklubb, er det ikke det, hvor dem to holder på litt grann? Ja, der også har de trent på Frontline Muay Thai. Ja, under Chris Nilsen der. Under Chris Nilsen. Ja, stemmer. Og Petter er en veldig flink og klok trener, han har trent mange i flere år nå, og han har virkelig fått ut mye bra boksing på Marwan, og jeg tror det kan bli en veldig bra kamp. Ja, Petter, han gikk jo på ditt stevne forrige gang i Skien. Det stemmer. Der også, det var jo en skikkelig krig. Petter er en haring av de kjeldene. Ja, det går jo ikke an å si noe annet enn det. Han hadde vel en match, han fikk faktisk droppet motstanderen sin med en venstrehook. Jeg vet ikke om det var runde 2 eller 3 eller hva det var, men han var litt ute og sykla der en stund, han motstanderen til Petter. Ja, han Georgiern da, med litt sånn hvitt hår på siden. Ordentlig gammel, sei mann, men han er vel den siste kanskje jeg ville gått mot selv, for at om du taper mot han, så ser det ut som du har tapt mot en litt gammel dude. Men han var jo lagd av stål, da, for å si det mildt. De er tøffe, harde, de gutta, og selv om, det som er med boksing, at selv om man ikke ser ut som en gresk gud, og man har ikke den beste fysikken, så er det mye som går på teknikk. Ja. Og de, Simon er litt lubben og sånne ting, de er vel så farlige.
ja, som de som har rippet magemuskler og... Jeg tror at det å ha svære muskler, for eksempel da, i kampsport eller i sport generelt, det er ofte mer en byrde enn det er en fordel. For muskler krever jo oksygen, yes. Og utover i rundene da, så vil jo de bli seie og treige. Mens hvis man er litt tynn og lang og har gjort kardiojobben sin og treningsjobben riktig da, ikke løftet så mye vekter, så holder du nok mye bedre, tror jeg, enn hva du gjør hvis du ser ut som en bodybuilder da. Definitivt, definitivt. Og de store gutta, de gasser ofte ut veldig mye tidligere. Ja. Nå har du Anthony Joshua, som er et beist, og han er ganske bra bygd. Men når han boksa med Klitschko, så du også han gasset ganske tidlig. Ja, i runde tre eller sånn, så var han ganske seig i arma og beina egentlig. Ja, og trengte flere runder på å komme seg. Så det er litt sånn, man må tilpasse seg litt til motstanderen man møter, hva man skal legge vekt på i forhold til kondisjonstrening eller styrke. Ja, tenker du mye på vekta di du, eller? For du er jo krusevekter. Ja, jeg tenker jo litt på det, men sammenlignet med andre vektklassene, så tenker jeg lite på det. Ja. Fordi jeg ligger ganske naturlig i krusevektklassen, ja. Og jeg har ikke så mye, og jeg trenger ikke å pine så mye. Føler du at du er stor eller liten eller gjennomsnittlig i den klassen, eller? Jeg er nok ganske gjennomsnittlig, allsidig. Jeg kan møte folk som er høyere enn meg, og jeg kan møte folk som er lavere enn meg. Ja. Så det går litt begge veier, egentlig. Er du en av de som er høyere i vektklassen? Eller bare, for du har jo jævlig bra reach, og i hvert fall de som jeg har sett deg gå mot så langt. Jeg har bra reach, men... Det er de som jeg har møtt som er høyere enn meg også. Ja. Så det går litt begge veier. Det er veldig, veldig ekkelt når du møter folk som har lange armer og enda lengre armer enn deg selv. Helt enig. Da må du bokse på en helt annen måte. Da må du inn. Ja. Bokse litt som Mike Tyson. Hvordan er det når det skjer med deg? Sånn har du allerede dine go-to-moves der, eller må du begynne å regne og styre inn i huet når det begynner å skje? Liksom? Jeg har litt erfaring med det nå, for jeg har gått et par kamper med folk som er enda høyere med. Så jeg har fått inn litt sånne bevegelser over kroppen og de tingene der. Det er jo det å kunne komme unna kanskje og countere i stedet for å være først, hvis du i hvert fall er lav da. Ja. Men du vil jo aldri være sånn superlav i krusevekt uansett, tenker jeg. Nei, det vil jeg ikke. Så, men når vi er inne på litt sånn sparring og sånn på OBK, og vi snakket litt om Petter og sånt i sted, jeg så dere hadde hatt litt besøk av Jack Hermansson og sånt noen ganger der i dag. Ja. Jack er blitt en kompis, så vi backer hverandre når det kommer til konkurranser og sånn. Fantastisk utøver, han gikk jo forresten en syk kamp nå. Ja, på UFC i Brasil, ja. Riktig. Ja, det var sykt, han brakk jo flere ribbein, og han lå jo egentlig og skreik hele runde to. Og det lille som var der runde tre, før han dro ut, nå husker jeg ikke navnet på han brasilianeren, Thiago Tales Leites, får jeg høre her av broren min i bakgrunnen. Kim Eriksen har vært med meg inne i dag her. Men nei, det var et syk match av Jack. Han ble jo liksom, han ble jo liggende under litt grann i runde to og bare ha det jævlig. Da var det ren villestyrke som bare presset han gjennom den særen. Men det som er liksom det som jeg følte var en sykt bra greie, var at i hjørnet så var jo Mohsen Bahari. Og han sa liksom det at du har ikke smerte, Jack, og dette her må du bare gjennom. Også, smerte finnes ikke. Ja, og så spør liksom legene, what's wrong with him? Og han bare, nothing, he's good. Og bare sendte legene bort, og Jack går ut der og klarer å, jeg husker ikke om han tok det ned, og eller om han svipet han, det husker jeg ikke helt, men han ender i hvert fall opp med ground and pound. Ja. Og der er han jo helt ned i en klasse. Jeg vil påstå at han er kanskje en av de beste i verden i 2018 på ground and pound. Altså, du har jo Khabib, jeg vet ikke om du har fått med deg han russeren, han som liksom de prøver å sette opp mot Conor nå. Ja. Conor kastet jo en sånn der greie inn. Ja, det busskrav, ja. Ja, det var jo mot Khabib, og Jack sier jo på intervju etterpå at alle snakker om Khabib sin ground and pound. Mm. Den er jo ansett som en av verdens beste, men Khabib har jo aldri avsluttet noen på det. Okay. Mens Jack har jo avsluttet en 3-4 stykker på det veldig nylig, da. Ja. Altså, så jeg tenker at han er en av verdens beste der, altså. Fett. Altså, Jack kommer også på stevne, This is Oslo. Han gjør det, nå neste helg. Ja. Han er klar, selv om han puster litt dårlig med lungene sine, så det er jo vondt. Det er jævlig vondt. Har du brekt ribbein før? Du, jeg har ikke det, som jeg har bristet det. Ja, jeg har bristet det, ikke brekt, for han snakket om at det fløyt inn i brystet hans. Ja.
Det må jo være litt kjipt da. Ja, fy faen, altså, det snakket om at det er revet noe greier fra ribbeveggen og masse... Ja, mot midten av kassa eller et eller annet, var det det? Ja, ikke noe hyggelig. Fy faen, tenkte jeg det. Ja. Når du har bristet det, så får jo det menn til å bli små barn, ja, og veldig offre med en gang, føler jeg da. Hatten av til Jack Hermansson der altså. Ja, det var massiv seier, og all respekt for det. Det blir gøy å se den på stevnet også. Ja da. Det blir vel sikkert litt applaus der når folk ser han også. Ja. Jeg lurer på om han kanskje skal være hjørnet til Darro, ja. Skal han, ja? Ja, det, ja, for det er jo Frontline Academy gutter begge to. Han er jo en to. Av treneren ja. Der. Ja, for Darro, han begynte jo i Sarpsborg sammen med Christian Lapsley og Thomas Robertsen og sånt nå, han vet du. Ja. Og så har han flyttet inn til Oslo, og da har det blitt Frontline. Ja. Men der, han kan komme så langt han vil hvis han gønner på. Ja, han er jo et av de beste prospektene, ja. Så sier de da, i miljøet. Ja, jeg har sparret mot den. Du har sparret mot den, ja. Ja, han er sånn, han bytter veldig mye stands. Det er jo veldig vanlig å gjøre i MMA, eller har blitt veldig vanlig blant mange utøvere, for folk ser jo på Conor og sånn som bytter mye da. Ja. Men han er veldig sånn, han har litt det der footworket som du ser Dominic Cruz. I boksing så er det vel Willy Pep, han gamle bokseren fra 40-tallet som du må tilbake til for å se. Det er helt dustete fotarbeid som bare ser weird ut, men det funker da. Funker. Hvor mange år er det du har holdt på nå? Altså jeg begynte å bokse når jeg var 16 år. Men før det så hadde jeg drevet med litt sånn karate og litt sånn taekwondo og sånt. Ja, så du har vært innom flere kampsporter? Altså jeg har vært innom litt andre ting. Men alltid hatt en lidenskap for kampsport generelt. Ja. Siden jeg var 5 år gammel så jeg på Jackie Chan-filmer og Bruce Lee og Jet Li og alle de klassikerne. Så det bare bygde seg opp en sånn lidenskap da, for kampsport. Men sånn, du begynte når du var 16 år, var det sånn at hva er det som gjorde at du tok den avgjørelsen akkurat begynne med boksing? Jeg spilte fotball, og så fikk jeg noe som heter jumper's knee. Oh, ja. Og fikk betennelse i knærne. Mm-hmm. Og det hadde jeg spilt med alt for lenge, så jeg bestemte meg for, ok, da prøver jeg hele boksing. Mm. Og der fant jeg veldig godt miljø, veldig gode trenere, som tok vare på deg, og var veldig flinke pedagoger. Ja. Så vi på en måte lærte deg ABC-boksing, altså de enkle, men riktige tingene i boksing, som gjorde at jeg utviklet meg veldig kjapt. Men var det Skien du snublet inn der først, eller? Ja, Porsgrunn da. Porsgrunn, ja, selvfølgelig. Ja. Vi må ikke... Jeg blander de to byene fælt, og det må jeg bare skjerpe meg med, da. Ja, det. Nei, men, for du er fra Skien eller Porsgrunn? Ja, altså, jeg er fra Skien, men jeg er født i Porsgrunn. Ja, ok. Ja, ikke sant? Det er jo ikke rart at folk blir mikset litt, da. Nei, men sånn, hvor ofte er du tilbake i hjemtraktene nå, da? Nei, det er jo... Ja, det har blitt dessverre å si det, men det har blitt litt for lite. Men jeg håper å kunne være der oftere. Det blir sånn cirka en gang i måneden. Og hver gang jeg er der, så er det jo elsker å trene med gamle treneren min, han som først lærte meg boksing. Da er det på en måte, jeg vet ikke, det skjer et eller annet, men det er magisk når man går på pute med første treneren. Dere har sikkert ganske bra timing på de putene, eller? Veldig, veldig bra timing. Ja. Hvem er det som pleier å, når du trener nå mot kamper og sånn, hvordan er det, eller er det på OBK, Oslo Bokseklubb, hvor det meste foregår der, eller? Det stemmer. Der har vi oppkjøringen nå, der jeg trener til daglig. Så jeg hadde i går, så hadde jeg den siste sparringen min før kampen til helgen. Og da sparret jeg mot Tommy Unka, som er nordisk og finsk mester i tungvekt. Ja, det så jeg bilder av. Han var svær, da. Han var svær. Han har faktisk tapt mot to ganger før. Har du det? Ja, så det er deilig liksom å nå... Hvordan gikk det i går da, føler du? Nei, det gikk veldig bra. Ja, du følte at du hadde tatt en poengseier hvis det var kamp? Jeg hadde tatt en ganske greit. Ja. Det ene sparringen der, så måtte jeg vaske blod av handsker og sko og t-skjorte og såpass, alt. Så han fikk tilbake for de to tapene han påførte meg i amatørkarrieren. Ja, men så du har jo konkurrert litt i nordisk også, du da? Jeg har faktisk aldri konkurrert i nordisk. Nei, det var ikke den her. Nei, det har jeg faktisk ikke. Nei, for du er to ganger Norgesmester, er du ikke det? Eller er du enda flere? To ganger Norgesmester. Du er to ganger Norgesmester, ja. Ja. Men det skal sies at jeg har boksa norsk mesterskapet totalt 6 ganger, og jeg tapt 4 av dem. Jeg tapte de 4 første. Og ja, så du jobbet litt for å komme helt opp på toppen. Ja, jeg har jobbet meg på toppen og feilet veldig mye. Ja. Så til alle dere der ute som har drømmer og dere skal få til ting... Og feile er en del av prosessen. Jeg tror du gjør deg en del bedre for hver gang du feiler. Absolutt, du lærer mye, og jeg lærte den harde veien. For hver gang jeg tappte i finalen, så endret jeg på noe. Ja, og tape en finale er nesten verre enn å tape i semien.
Ja, det er gøy. Fordi jeg tenker sånn, da er du så nærme det gullet da. Sant, sant. Jeg også har, jeg må jo være den i Norge som har tapt mest finale. Jeg tappte jo i jiu-jitsu, så tappte jeg finalen nå i november, tror jeg. Okay. Det er så fælt, og det var en kar jeg var mye bedre enn da. Så jeg burde liksom, altså jeg følte at i hvert fall at jeg var mye bedre enn. Og det må du jo føle hvis du skal slå noen. Selvfølgelig. Så det, men... Ja, altså, du, Fridtjof Wilborn, ja. Han har jo også fått med på This is Oslo, og han var jo også med på This is My House i Skien, som du arrangerte tidligere. Fridtjof er jo gammel fotballspiller og boksefan, vet du. Ja, hvordan har du fått tak av han egentlig? Han gikk på skole sammen med treneren min, Max Mankovic. Ah, så det er dem to som har en liten connection. Yes. Ja. Så Max sa at, hvorfor ringer vi ikke Fridtjof? Ja. Han er sikkert giret på å være konferansier. Og Fridtjof, for han er jo, jeg husker han fra sånn, vil du bli millionær fra TV 2, han er jo ganske kjendis, men ja. Det kanskje ikke folk vet om han er, at han er vel litt bokseentusiast da? Ja, absolutt. Han har vel, det var en artikkel i Thea i fjor sommer, hvor han fortalte om hva som han elsket med boksinga da. Mm. Og da sa han at det er spenninga, det er liksom det at det to mennesker går mot hverandre og skal prøve å slå huet av hverandre. Det er han litt sånn fascinert da. Det er jo litt sånn magisk greie, men jeg ble litt overrasket når jeg så han og hvor god jobb han egentlig gjorde i Skien på ditt første arrangement der nede. Ja. Det var, du skulle nesten trodde han ikke hadde gjort noe annet egentlig. Ja, han er rutinert programleder. Han har vært på mye livesendinger opp gjennom årene. Ja. Så det å snakke foran kamera, det er jo noe han kan, ikke sant? Natural skikkelig også. Natural born. Ja. Ja, så tenk på hvem flere er det du har på stevne der i produksjonen der. Hvem er som er ring announcer nå og sånn? Denne gangen så blir Lars Eikanger skulle vært det, men han skal i bryllup. Okay. Så denne gangen så tar Fridtjof Wilborn han tar begge rollene. Han tar begge rollene. Ja, det snakket vi vel egentlig om i sted også når du sier det. Men det er, det er jo ganske kult han å ta begge rollene. Det er spennende. Det, ja, det viser jo at han virkelig digger det å være en del av dette her da. Ja, og han også ønsker å gjøre bokssporten mer folkelig da, ja. Og gi det mer til folket. Men sånn, jeg ser jo også at du har booket sånn som Johnny og Onkel P, to ganske kjente hiphop-navn for dem som er inne i hiphop. Hvordan er det å komme på det konseptet og kjøre liksom full pakke med konserter og dans og hiphop? Det er jo, man har vært på boksestedene før, og selv om jeg også liker kampsport og boksing, så kan til tider være litt kjedelig å være på et boksestedene. Og da var det liksom bare noe som bare dukket veldig naturlig. Hvorfor ikke bare ha noen konserter og ting som skjer imellom da? Ha litt sånn Las Vegas preg over det. Ja, det må jeg si at dere virkelig fikk til da. Alt fra lys til entrance, eller det vil jo si hvordan bokserne kommer inn i ringen. Alt var jo liksom jævlig show da. Ja, det skal være folk er der for å kose seg og ha det bra. Og målet er jo når menneskene går igjen fra eventet at det skal bare shit ass, vi hadde det fett. Dette skal være med på neste gang. Jeg fikk jo helt klart den følelsen her. Jeg tenkte shit liksom, også første stevne da. Men ja, for det, jeg tenker på sånn, er det egne folk hos dere som styrer med hvordan folk kommer inn, for da et stevne og ned til hvert minste detalje, til hvor toaletten står, hvor køen skal inn, hvordan bokserne skal komme inn, og bakrommene, hvem er som liksom, det må jo være noen som styrer noe jævlig med å sette opp og organisere dette her. Ja, selvfølgelig, vi er et veldig bra team, har blitt nå. Men husk at dette er ganske nytt for oss også, ja. Så vi lærer jo hele tiden noe nytt. Men vi er et veldig bra team som er flinke på hvert sitt felt. Og sammen så har vi gode løsninger og får ting til å flyte da. Men selvfølgelig, det er ikke alltid ting går knirkefritt. Så vi lærer også av våre feil. Så alltid så skjer et eller annet crap som man kunne ønske man visste om på forhånd. Selvfølgelig. Men man får bare gjøre det beste ut av det. Men du var jo også første nordmann til å bokse en proff boksekamp på norsk jord siden forbudet mot proffboksing kom i 1981. Ja. Hvordan var det var da? Det var når jeg var student, for jeg er utdannet ingeniør, og når jeg gikk på ingeniørhøyskolen, så tenkte jeg, det er ikke det jeg har lyst til å gjøre resten av livet. Det er noe mer. Og allerede da så tenkte jeg på fremtiden. Dette med proffboksing var i vinden, når det skal bli tillatt og sånne ting.
Og vi så at det politiske bildet kom til å snu. På den tiden var det Arbeiderpartiet som satt i regjering. Men det var ikke lenge til regjeringsvalg. Nei. Og man så at AP stupte litt på målingene, og blått var på vei opp. Veldig også. Så allerede da tenkte jeg, ok, greit, boksing kommer til å bli tillatt. Hvis jeg forbereder meg allerede nå og er klar til den dagen det blir tillatt, så ligger jeg et skritt foran alle andre. Så da begynte jeg egentlig treningen, opptreningen igjen, og gjorde meg klar til bygge opp navnet mitt, gå noen kamper og bli sett da. Ja. Så den dagen Cecilia Brekkes og de skulle arrangere stevne, så var jeg veldig kjapp på banen. Så du ringte og nesten etterspørte den du da? Eller? Ja da, jeg sendte mail og hei, jeg er klar for å bokse på stevne deres. Ja. Hva tenker dere? Så ble jeg kalt til en møte sammen med Rune Brynnelsen, okay. Som var hennes manager på den tiden. Og vi hadde et veldig, veldig hyggelig prat. Fant tonen veldig kjapt. Bestemte oss for at han skulle pushe dette gjennom. Til Cecilia og de selskapet der. Og de syntes dette var bra, og ville at jeg skulle bokse. Så sånn kom egentlig det i gang. Så da ble jeg rett og slett den første til å bokse på norsk jord siden 1981 her i Norge. Egentlig helt sykt da. Men hvordan er det, jeg tenker på sånn fra, for dette her ble jo TV-sendt, og det var jo folkefest nesten i gaten og alt mulig. Du gikk vel da fra å være en bokser som folk kanskje bare så dypt inne i OBKs lokale på en boksesekk, til å kanskje bli nesten gjenkjent på gata? Ja, det er veldig spesielt. Det var jo statsministeren satt i ringside, 1 million TV-seere på TV3. Det var mye press. Ja. Men jeg var veldig godt forberedt. Vi hadde gjort snudd hver eneste sten. Ja. Vi hadde gjort mentaltreninga. Vi hadde gjort grunnarbeidet, grunntreninga. Så alt var liksom... Jeg kunne ikke tape den kvelden. Jeg hadde heller dødd i den ringen før jeg hadde tapt. Ja, og da var det vel et knockout-seier også, var det ikke det? Det ble knockout på venstre kroppslag i andre runde. Ja, jeg så det, at han liksom, da gikk det ikke mer. Når den venstre sitter, så er vel det der leveren sitter også, er det ikke det? Ja, han fikk en rett i leveren. Ja, og da alle som har fått et slag i leveren før, da, du kan være så tøff du vil, da, men kroppen din klarer ikke å stå oppreist hvis det sitter en krok eller en hook til kroppen. Sånn, da. Jeg vil heller få den i hodet enn i leveren. Ja, helt enig. Det ville faktisk jeg også. Ja. Men du hadde jo også et sånt helt sykt intervju etterpå, når du hadde vunnet, hvor jeg hørte på deg at du var jo full av adrenalin. Ja. Hvordan var følelsen i kroppen da? Nei, det var jo følelsen av Oslo Spektrum da. Det er en ny opplevelse. Ja. Folk kokte. Jeg var jo akkurat boksa. Adrenalinet og stemmebåndet mitt var jo oppe i taket. Ja. Så det var... Ja, det var det jeg reagerte på. Bare verdens kuleste intervju etterpå. Det var nesten som du var nesten en sånn rapper, hvis du skjønner hva jeg mener da. Hvor du bare kom ut og tok mikken og bare, ja, eller du liksom, du satt stemningen for resten av kvelden bare allerede der da. Ja, men det var folkefest uten like. Det var god stemning altså. Ja, og da var alle nordmennene vant vel også da. Det var bare meg og Cecilia. Ja, altså det stemmer det, men var det ikke noen tidligere på kortet? Jo, stemmer det. Jeg tenker på de amatørbokserne. Ja, de som var før det, for det var vel noen amatørkamper. Det var vel en dame som var... Madeleine. Ja, stemmer. Hun gjorde vel også ganske bra match, husker jeg. Det stemmer. De vant alle de norske. Ja, men for nå også så er det jo... I alle kamper så er det vel på stevne som du har nå, er det vel nordmenn involvert i alle sammen, er det ikke det? Ja, og det er liksom, det er ikke så veldig... stort poeng og liksom bruke veldig mye ressurser på utenlandske fightere her i Norge. Nei. Først må vi gjøre de norske kjent og bygge de. Bygge navnet. Det er de vi skal ta vare på. Ja. Det er de vi vil at det skal bli verdensmestre. Altså, vi gidder ikke å hente en svenske som... Nei, å bygge opp en svenske. Men det er jo sånn som når du ser på kampsport i verden, så er jo alle er jo litt sånn som skal bygge opp egne fightere. Ja. Og når du blir flydd rundt for å fighte i andre land, så får du jo ingen kamp gratis. Det er jo ikke meningen at du skal vinne, for eksempel når du er MMA-fighter, drar til England, blir booket et show. Det er ikke sånn, du skal ikke vinne da, da skal du egentlig tape, bli sendt hjem, og det var det liksom. Ja, så her må vi bygge, nå handler det om å bygge norsk proffboksing. Norsk proffboksing er en baby, det er ganske nytt her i landet. Det er viktig at vi tar vare på den muligheten her nå, og ikke misbruker den, og bygger sten for sten. Ja. Og
Og måten å gjøre det på er at det norske folk, at de blir kjent med utøverne. Ja. At de får et personlig forhold til menneske. Jeg så jo det at før This Is My House så hadde dere sånne der, videoer med hver enkelt utøver hvor de pratet litt og litt sånn forskjellig. Det også gjorde jo da at mennesket ble litt kjent med utøverne. Jeg husker spesielt Petter Juhl sin, for han fortalte at, litt om ungdommen sin og at han hadde hatt det litt vanskelig og at kampsport liksom redde han litt ut. Og når folk ser det her også, så får de jo liksom jævlig lyst til å se på det. Ja. Og, det, og da, da heier man litt mer på, føler litt mer med utøveren som er i ringen og bryr seg mer. Ja. Men de som går nå andre enn deg på kortet, du har jo Alexander Hagen. Han er vel hovedkampen nå til lørdagen. Ja. Han har vel 10-2-1 som record, mener jeg det sto. Det er hvordan er det han er, hvis du tenker på pound for pound i Norge, hvordan er det du vil ranke han da? Hagen har ja, han har også 100 amatørkamper fra før. Jeg har også boksa mot Hagen i NM-finalen i 2009 og tapte mot han. Ok, så han har en seier mot deg. Ja, han har en seier mot meg. Men også, også etter proffkarrieren til Hagen så har det vært veldig opp og ned. Ja. Med tanke, det har ikke vært noe stabilitet og riktig ramme rundt proffsatsingen til Alexander. Og det er det som har gjort at han ikke har fått ut sitt fulle potensiale. For han er en sinnssykt smart bokser, sinnssykt talent, men han trenger den riktige oppfølgingen og oppbyggingen, slik at han virkelig kan få ut det talentet. Og jeg tror, jeg er sikker på at Hagen kan bli i Europatoppen han, hvis han fortsetter den utviklingen som har vært akkurat nå i det siste. For nå har ting blitt mer stabil for han. Og så han har byttet liksom managementet rundt seg, og kanskje litt hvem stevner han er på da. Riktig. Ja, riktig. Ja, men det er godt å vite det da. For at, men han har jo en ganske bra record, men det er vel at i boxing så ønsker du kanskje ikke å ha en rød eller et tap på rekorden din i det hele tatt. Kommer litt an på hvem man møter, også, men i boxing, det hjelper ikke å ha 30-0 hvis ingen vet hvem du er. Nei, hvis du treffer kun innleide snekkere fra et eller annet land. Hvis ikke du selger noen billetter og du er en ubeseiret med 30-0, du må ha merkevare. Som selger billetter, det er det promotørene bryr seg om. Du kan være verdens beste bokser, men ingen har hørt om det. Da hjelper det ikke. Nei, det er jeg helt enig i. Jeg tenker sånn, det er noen ganger kulere med en bokser som går ut og tar sjanser innimellom, og har kanskje et par tap i løpet av en karriere, enn en person da, som går gjennom en lang karriere uten tap, som ikke tar sjanser. Da. Så som for eksempel Floyd Mayweather har jo vært i tidligere karrieren sin kritisert, men jeg må jo si at, mot for eksempel Conor McGregor, så begynte han jo utover kampen å ta de sjansene som kanskje han har vært kritisert for å ikke ta. Ja. Hvordan er det du ser på den kampen du har? Hva er det du tenker sånn i ettertid nå? Altså, jeg synes at det ble en underholdende kamp. Ja. Det var gøy å se på. Og jeg tror også Floyd ville gi noe tilbake til fansen. I stedet for å safe inn, som han alltid pleier å gjøre, så vil han nå ha en litt mer fight, da. Jeg er helt enig, men jeg tenker også sånn, ikke for å pisse på Conor på noen måte, men hvis du ser på noen av de motstanderne Floyd har tidligere, så er de jo mye farligere. Hvis du ser på sånn Canelo, og hvis han treffer deg, så kan du gå ned der også, men jeg tenker på sånn, når du ser sånn som Alvarez, Canelo Alvarez for eksempel, hvis han treffer med et flushet, så er det liksom natta, og kanskje til og med karrieren går med på kjøpet liksom. Absolutt. Så jeg skjønner på en måte tankegangen, og man må jo være smart, men er det sånn, tenker du noen gang på det at her må jeg passe på, eller føler du selv at du tar mye sjanser? Nei, altså, boksing er en farlig idrett. Ja. Det må vi ikke glemme. Nei. Det er ikke sunt å bli slått i huet. Selvfølgelig. jeg skal ikke sitte her og fortelle noe annet, for det er jo livet. Ja. Og boksing handler om å treffe, og ikke bli truffet selv. Helt enig. Men så handler det om, mennesker liker blod, vi liker krig, vi liker show, og vi liker at folk degger løs på hverandre. Og noen ganger så må man ta et par ekstra slag for å please publikum. Selvfølgelig. Sånn er det bare. Ja.
Ja, det er jo akkurat sånn folk vil. Folk vil jo at noen skal bli knocka. Det er fælt å si det, men når du søker på boxing, så er det jo highlight reels med ordentlig harde knockouter, hvor folk faktisk blir skadet, som folk liker å se på. Det er det som selger. Ja, det er det. Hvordan er det du med helgens kamp, hva er det du predikter selv der da? Er det knockout du tror det blir på deg, eller? Ja, altså jeg er vanskelig å si på med egen kamper og sånne ting. Jeg liker egentlig bare best å bare bokse og la det være. Ja, la det være fritt. Du er ikke sånn som går inn og prøver å være sånn Nostradamus på spå sånn, ja, tredje runde, 20 sekunder ut og vet aldri hva som skjer. Nei, det er jo små noen funker det for, Conor funker det for. Ja. Jeg bare lar det flyte, ass. Ja, jeg tror noen ganger så må man bare være den man er da. Ikke alle kan på en måte være Conor. Jeg synes det har blitt et litt sånn problem, spesielt i MMA, så er det så mange som prøver å kopiere han på mikken. Ja, du må være deg selv og bygge deg selv og, ja. Og til slutt, alle er unike på sin måte. Ja. Ingen kan være deg bedre enn du er deg. Nei, det er akkurat det. Så noen ganger så funker det bare best å være seg selv. Ja. Men det er jo enkelte utøvere også som kanskje ikke burde være seg selv da. Det kan, ja, det som bare ødelegger. Men jeg så jo også sånn som i Skien da, når du hadde stevnet ditt, så tok du opp bestefaren din i ringen. Og jeg mener du sa et eller annet sånn, ja, har du havregrøten klar på mandagen eller et eller annet. Hvor stor del av livet ditt er det han har vært da? Han har vært en veldig stor del av livet mitt. Hva er det fortsatt? Jeg har vokst opp med bestefar, veldig tett innpå. Hatt det mye gøy sammen. Vi har reist på turer, på bobilturer. Nede ved Sørlandet. Han har lært meg veldig mye om livet ved å lese bøker og, ja, vi har spilt fotball. Ja. Så bestefar er veldig glad i. Vi har veldig, veldig godt forhold og det, ja. Ja. Men hvordan er det han, for han var og så på din boksekamp, var det ikke det? Ja, og det var første gangen han har sett meg bokse live. Ja. For jeg husker når jeg var liten, jeg var vel 5-6 år gammel, og så var jeg hos bestefar. Så ser vi en boksekamp på TV. Jeg tror det var Mike Tyson eller et eller annet greie. Ja. Så sier bestefar, æsj, fysj av meg, dette her orker jeg ikke å se på. Så bytte jeg kanal. Så jeg tenkte, ja, jeg tenkte ikke så veldig mye på det, mer på det. Men de gutta som boksa, jeg husker det veldig godt, de var svære, ass. De hadde muskler. De hadde jo det, og det var blod, og de slo på hverandre. Det var jo ikke som å se He-Man og de, bare at det var i real life da. Real life. Så der, men når han sitter der og ser på deg, han må jo være nervøs da. Ja, det vil jeg tro. Og jeg ville vært nervøs hvis jeg hadde sett noen jeg var glad i bokse. Ja. Ja. Jeg synes det er mye verre å se andre du kjenner bokse selv enn å bokse selv. Ja, så nervemessig. Så nervemessig. Ja. Men du, hadde ikke du flere i familien din også som var og så på? Jo, hele familien min var hele og så på. Familien, ja da, ja da, det var det. Jeg tenker sånn, det bygger jo noe jævlig press da. Ja, det gjør jeg, men vi har finnet en sånn der teknikk da, som man kan jobbe med det på forhånd. Ja. Og alt er en muskel for hodet. Du kan trene deg frem til å liksom takle ting. Og så at når du først kommer i ringen, så fjerner du veldig mye av det presset. Ja. Og det er litt sånn mentale treningsteknikker vi bruker. Ja, det er sant da. Ja, der er det nok mange andre utøvere og sporter som har en del å lære. Det vil høres som dere har et bra apparat rundt dere. Ja da, jeg har jo egen mentaltrener på den biten. Føler du at det har mye sånn stor rolle i hvordan hverdagen din og ikke minst matchene dine går, eller? Ja, absolutt. Det egentlig handler om, det er ganske enkelt. Du kan tilpasse det til alt du gjør i livet. Men det handler om å visualisere seg gode ting da, og bra ting, og den tingen du skal gjøre. Ja, for du visualiserer selvfølgelig kampene, det burde jo i hvert fall alle gjøre, men visualiserer du eller andre ting i livet ditt da? Ja, det gjør jeg. Men spesielt på kampene så setter vi en halvtime hvor vi kun visualiserer på kampen og den dagen, og det lokale, det miljøet som kommer til å være. Ja. Og når vi først er da, på selve kampdagen, så er det akkurat som du har vært der mange ganger før. Ja, så det er ikke noe nytt for deg da, egentlig? Nei. For hjernen ser ikke alltid forskjell på fantasi og virkelighet. Ja, men ser du seier, ser du tap, hva er det du ser? Ser du alt? Du ser alltid seier. Ja. Du bygger opp seier. Du prøver ikke å se tapet i det hele tatt. Du bygger kun seier, du bygger kun positive ting, ja. Og det er ekstremt viktig. For de som sier til seg selv,
jeg taper, ja, da er risikoen der. Da er det mye større sjanse for, ja, at du taper. Men de som sier at nei, jeg vinner, ja, da er sjansen mye større for å vinne. Ja, det er faen meg helt sant. Altså, hvis det er sånn at du ikke noen gang kan forestille deg tap, så er det jo, ligger det jo mye lenger unna da. Ja, og det er generelt i livet. Altså, hvis du tror du kan noe, mm, kontra hvis du tror du ikke klarer det, ja, så gir du opp mye, mye fort da, hvis du ikke har trua. Jeg tror det er liksom forskjell mellom en vinnertankegang, og jeg skal ikke si en tapertankegang, da, men jeg vil si en vinnertankegang kontra en gjennomsnittstankegang. Absolutt. For gjennomsnittsmennesket, spesielt i Norge, er kanskje litt sånn oppdratt at du skal ikke stikke deg ut, du skal prøve å bare være der du er, den steinen i veggen som er med å holde veggen oppe liksom. Absolutt. Men jeg mener at kanskje mer nordmenn burde stikke seg ut, ja, gjøre litt sånne ting som du gjør med å for eksempel starte egen promotion når du er bokser, i stedet for bare å være en av 100 bokser i Norge, så er du den ene som gjør noe eget da. Ja. Og det er jo det som også har gjort at jeg på en måte har åpnet øya for deg og det du driver med. Jeg er jo huge fan, og jeg hører jo at alle andre er da, på grunn av liksom, det er, du tør å ta en sjanse da. Altså, man lever bare en gang. Ja. Hva er det verste som kan skje? Jo, må gå på NAV eller et eller annet sånt. Ja. Det er ikke så krise i Norge der da. Men når vi snakker om det og sånn, er det sånn at du tjener bra på det her nå? Eller nei, er det... overhovedet ikke. Nei. Jeg betaler penger for å få det rundt. Ja, så det er sånn at du er litt i minus for hvert stevne, eller går stevnene litt i pluss? Og... nei, vi har ikke gått i pluss enda. Så, men vi bygger noe på sikt. Dette kommer til å ta tid, og vi bygger sten for sten. Mm. Så forhåpentligvis over tid, så vil man gå i null, eller i hvert fall tjene litt grann. Ja. Men du har vel fått noen sånne sponsorer som hjelper deg å kunne leve ut, hvis du ser borti fra stevnet da, mens, ja, men deg som utøver, ja, du har vel klart å, for jeg mener jeg leste i avisen for en, det må jo være en del år siden nå, hvor at du vurderte å legge det på is, det med boksing, på grunn av den økonomiske situasjonen. Ja, det var vel en litt misvisende avisoverskrift, men... tanken da var at jeg måtte kanskje begynne å jobbe litt og bygge meg opp litt kapital før jeg kunne satse videre. Mm. Men ja, nå har vi i hvert fall sponsorer på plass som får oss rundt. Ja, så mat og alt sånt er på en måte litt sånn dekka, eller? Jeg er veldig heldig som ble sponset av Fit Kitchen, ja, som gir meg ferdiglaget måltider hver eneste dag. Så du slipper å regne kalorier og sånt, det er ja, regnet? Ja, veldig, veldig deilig. Fy faen, det hørtes digg ut. Ja. Har du fått noe i halsen da, eller? Ja, nå klør jeg noe faen i halsen. Ja, det skjedde, bare for å ta en liten story om det. Ja. Det var en podcast, jeg lurer på om det var med Anne-Kat Herland som vi hadde her. Ja. Da satt jeg med et eller annet i halsen i sånn 10 minutter, og hørte ja, som jeg fikk sånn Donald Duck-stemme i 10 minutter midt i den podcasten. Det finnes jo ikke noe verre enn det. Men, ja, men det er jo kult å høre at folk er med å sponse og vil være med og vil være med å backe det dere gjør. Og jeg synes det virker som dere har liksom fått det med å få mange til å hjelpe til med dugnadsånd og sponsorer og media. Må du jobbe mye selv med å sende mailer rundt og sånt, eller har du folk som backer deg med det liksom? Altså, jeg gjør mye selv også, men har fått avlastet en del. Mm-hmm. Og det er jo... boksing i Norge er ganske nytt, så vi jobber grasrota oppover. Ja. Vi ønsker å bygge det fra bunn. Mm. Hvor mange amatørboksekamper er det da? Du har 40 stykker eller noen? 55 amatørkamper. Ja, ikke sant? Ja. Men er det noe forskjell nå? Du har jo blitt proff for, dette blir jo din femte proffkamp. Merker du noe forskjell på nervene, la oss si halvtimen før du skal ut, når du rett før du begynner å varme opp og sånt nå? Er det noen forskjell i nervene på en proffkamp på ditt eget stevne enn det er på for eksempel et NM i amatør? Altså det er egentlig ikke det, altså, for å være helt ærlig. Nei. Men alt koker ned til forberedelser. Mm. If you fail to plan. Nei, if you fail to plan. Altså, hvis du ikke klarer å planlegge, mm. så ja, da er ting mye verre når ja. Du skal gå kamp. Men hvis du er godt forberedt, og du har gjort leksa di, du kom på eksamen, så vet du at dette kommer til å gå bra. Ja, så du er aldri sånn dritnervøs liksom? Nei, jeg har aldri, nei, jeg har, men det har vært kampe hvor jeg tenker, shit ass, jeg har ikke gjort alt det jeg skulle. Nei. Og det gjør at det blir til en bekymring.
Hvordan var det nå forrige kamp når du ble syk? Hvordan var det du følte deg på bakrommet da? Ble det bare verre og verre utover matchen? Eller, eller var det sånn at du visste allerede da at faen, liksom, nå er jeg ikke bra? Nei, jeg visste at dette får bare gå som det går. Jeg får bare gi alt. Ja. Man gir litt faen etter hvert. Mm. For man vet at oppkjøringen har ikke vært optimal. Mm. Men man vet at man må bestemme seg for at man skal vinne. Mm. Og man må gå i en sånn der tunnel, boble, ja. En boble. Ja. Så det handler jo bare om å offre og gi alt. Og stole på at det er nok. Når dere sto der før dommeren leste resultatet, hvordan var, visste du at du hadde vunnet? Da var jeg sikker på at jeg vinner. Ja, men ja, da visste du at du hadde lagt inn alt i de to siste rundene, i hvert fall det som du klarte med din form. Ja, men jeg visste at det var en grisekamp. Ja. Det var ikke optimalt, og at jeg kan mye bedre, at det var en møkkakamp for å kalle det. Men jeg tenkte også at det er shit, ass, men det er kul for publikum, det blir spennende. Jeg har jo også i min tid hatt sånne kamper hvor jeg har følt det har vært en møkkakamp, men også har jeg ettertid da, når jeg har blitt litt eldre, så har jeg tenkt at det å bare vinne, man skal aldri på en måte kritisere seg så mye for en seier, for at da har du i hvert fall klart å dra den i land uansett hva som har gått gærlig, liksom, hvis du skjønner hva jeg mener. Så ja. Man lærer jo av noen seier lærer man av også. Ja. Men det er jo ikke så egentlig mye å hente ut ifra en sykdom. Hvis du kunne valgt nå, hadde du valgt å ikke gå den på nytt? Eller hadde du bare valgt å gå den på grunn av at du ville ha... Nei, jeg trengte pengene, altså. Ja. Jeg ville gått den på nytt, ja. Men jeg ville gjerne sluppet også. Men jeg tenker på en seier på rekorden også, er jo verdt litt. Det er verdt litt, det er veldig viktig. Ja. Og, det er ikke akkurat sånn at det er ikke kamper i Norge hvert eneste år. Eller hver eneste helg. Så det er liksom, du må liksom ta litt de mulighetene som dukker opp. Ja. Og det var en fint tidspunkt på å gå en kamp. Og jeg visste jo at det er utgangspunktet å være i god form, men var veldig uheldig med den influensaen. Ja, så stolte jeg bare på at grunntreningen skulle holde. Ja. Ja, det stemmer det. Det var så mange som var syk i det tidsrommet der. Det var jo nesten hele Norge på likt. Influensaepidemi. Ja, egentlig nesten hele verden. Altså, jeg hørte til og med på sånn Joe Rogan podcast at de gutta der lå liksom rett ut med influensa også i samme tidsrommet. Så jeg tror det var en sånn skikkelig stor bølge med influensa. Så det, men ja, er det sånn at du noen gang kunne... Altså, for nå har du jo eget stevne som går ganske bra, men som du sier da, så er det jo ikke så mange ganger i året man klarer å dra et stevne i land. Jeg ser jo sånn som Havnå for eksempel, han også har jo begynt å arrangere egne stevner, men han også kan vel fort finne på å bokse på ditt stevne for eksempel. Jeg regner med at, er det sånn at du også kunne gått i andre stevner nå, eller er du bindt til ditt eget? Jeg er fri, så jeg, målet mitt er å bygge norsk proffboksing, så hvis det er et stevne i Arendalen igjen, eller i Bergen, eller hos Simen Nyseth eller Trondheim, så er jeg veldig åpen for å bokse hos dem. Ja, er det andre nå som har begynt med å lukte på egne promotions enn deg og Havne og Brekkhus, eller? Nei, jeg vet ikke, ass. Jeg tror ikke som jeg vet om. Nei. Ikke som jeg vet om. Det er veldig mye jobb bak det, og til de som har de planene, så vil jeg tenke meg veldig godt om, før de kaster seg ut. Da skal de virkelig brenne for det, altså. For det, det er mye arbeid. Det er vel ikke så mye. Dette her er jo din fulltidsjobb, egentlig, og det høres ut som at man går og trener litt, og så bokser man en kamp. Men det er vel ganske mange timer i løpet av et døgn som du bruker på dette her? Det er veldig mye man offrer. Man offrer sykt mye familietid og kvalitetstid med kompiser, venner. Ja. Du har ikke noen dame og sånn, du? Nei, akkurat nå så har jeg ikke det. Men jeg hadde den periode, og det var veldig tøft. Altså. Ja, hvordan er det å kombinere det? Altså, jeg skjønner jo da at det tar tid å bokse og sånt nå, men det er vel også litt at når du kommer hjem fra en økt, så har du kanskje gitt så mye at du er liksom ikke den personen som du egentlig er. Du har så lite energi, vet du. Og så forventer dama at de skal kreve oppmerksomhet, ikke sant? Du må levere der. Og det, spesielt i boksing og kampsport, så er det viktig å ha mye testosteron. Ja. Og en kjent sak i boksing er at man ikke skal ha utløsning så lang tid før en kamp og sånne ting. Ja. For å bygge opp hormoner og testosteron og sånne ting. Og det ble bare til slutt så mye krasj, og
skal tenke deg hvis det er krangling med dama, ja. Det tar så mye av fokus, ass. Det tar så mye unødvendig energi, ja. Så til slutt så bare så måtte jeg bare gå en annen vei. Ja, det er litt det som faktisk gjorde at jeg begynte å kutte ned på matchene mine. Akkurat det du snakker om nå. Det ble så jævla mye ting i, det gikk utover ting på privatlivet mitt. Og når ting i privatlivet tar skade på grunn av for mye trening eller for mye kamper, så tar også det og ødelegger de forholdene du har med barn og venner og kjærester og alt mulig. Og til slutt så ble det en sånn ond sirkel. Og jeg tenkte at her må jeg velge mellom dame, barn og alt det der, eller om jeg vil bare fortsette å gå masse møkkete kamper i England liksom, for en par tusen kroner da. How bad you want it. Ja, og da fant jeg at i min alder så var det plutselig egentlig barna viktigere, hvis du skjønner hva jeg mener. Men sånn som for din del, så har du jo ikke barn enda. Nei. Og jeg regner med at du ikke har noen på vei enda heller. Jeg vet aldri. Ikke som du vet om i hvert fall. Neida, jeg har ikke det. Men det er sånn du sier, og akkurat nå på det tidspunktet i karrieren min, så er det boksingen som er min prioritet. Og jeg har lyst til å gi alt jeg kan da, for å se hvor langt jeg kan gå. Du har jo på en måte fått, ikke fått da, men du har jo blitt gitt en sjanse litt av deg selv også, i forhold til hvordan du har spilt kortene dine, som gjør at du har jo en unik sjanse her nå til å liksom ta dette her til månen og tilbake hvis du vil da. Ja, men det, igjen, det krever utrolig mye arbeid, og jeg er i hvert fall villig til å gi all min fokus og all min tid til denne lidenskapen, det prosjekten her. Så ja, det blir spennende å se hvor langt vi kan ta det. Så for hele de familietingene, som er en fantastisk ting, ikke sant? Så det å få barn og alt grann, jeg gleder meg til den tiden, men det får vente litt grann, da. Men hvor lenge er det du ser for deg selv nå at du kan holde på sånn? Tar du det så langt det går, eller hva er, har du noen femårsplan? Jeg ville jo tro, ja, femårsplanen er titelkamper i Norge om de største beltene, fylle Spektrum, nye Jordal Amfi, ha noen heftige norske matchups, bygge norsk proffboksing. Mye kommer til å skje på 5 år, veldig, veldig mye. Uten at jeg skal skape noen sånne intriger nå, er det noen norske store navn du kunne tenkt deg å møte? Selvfølgelig. Meg og Havno, vi kommer til å møtes en eller annen gang før eller siden. Det er jeg ganske sikker på. Det er begges interesser. Og så tror jeg Hadi kommer til å møte kanskje Jamshid eller Anders Eggan etter hvert. Ja, så blir det Glodi mot Alexander Hagen for eksempel. Det kunne vært en kul matchup. Ingrid Egner mot Katarina Tanders. Ja, den, Tanders har vel belte i den klassen her, er ikke det? Ja, det har det. Så det er liksom mange kule norske matchups vi kan ha. Men vi akkurat nå så må alle bygge sitt navn, sånn at når vi først bruker den matchup nordmann mot nordmann, så blir det gedigent, da blir det svært, så alle, blir det hype. Kan, alle de du har snakket om nå kan jo nesten være en main event på et boksekort. For ikke å snakke om Hagen Lihaug. Ja, det også hadde vært en heftig matchup, ja. De har vel ganske like records, har de ikke det? Ja, nå har vel Lihaug har vel en god del flere kamper. Jeg tror han har på 24 kamper. Det er såpass, han begynner å bli en skikkelig veteran nesten han, det er gøy å se når nordmenn begynner å få bra records i boksing. Han har vel bokset en del i utlandet også? Ja, veldig mye utlandet. For Sauerland har vært i Tyskland. Han har bokset titelkamp. Han er signet på Sauerland, er det ikke det? Nei, noe, det er jeg litt usikker på. Han har vært det, ja. Stemmer. Den kontrakten er han vel ute av. Ja, det er ikke så mange igjen på Sauerland av nordmenn nå, eller? For dere som ikke vet hvem Sauerland er, så er jo det er gamle, ikke gamle da, de holder jo på enda, men det er vel der Brekkhus blant annet. Ja, hun var. Men, hun var det en liten periode der. Nå er det kun en, men ellers er de fleste frie, altså freelance. Ja. Det er litt sånn det har blitt. Det er greit å være fyra. Da kan man bokse nesten hvor man vil. Ja, ikke binde seg til en promotion, ja. Og den tiden med sosiale medier og alle disse tingene, så er det, kommer man veldig langt på egen hånd også. Ja, helt klart, ja. Når vi snakker om sosiale medier, og hvor er det vi kan følge deg igjen? Jeg vet jo at du er ganske stor på Instagram blitt. Der kan dere følge på Kevin_Melhus. Jeg finner meg private. Eller så er det Melhus Promotions, for promotøredelen.
Er det Melhus Promotions? De er på Instagram det også, ikke sant? Ja. Begge deler? Ja. Har du noen sånn webside også, eller er det Instagram det skjer på? Det er liksom Instagram det skjer, men vi har jo en landingsside. Mm. Men nettsider og sånn, det er litt sånn... Det begynner å bli gammeldags, jeg er helt enig. Jeg også er jo, hvis dere vil følge meg også, så er jeg på alfakrøll, Kai med Y, Eriksen med to S-er. Ja, det er også, jeg føler Instagram er en viktig ting. Og jeg ser jo det at dere gjør store ting der da. Har du med deg fotograf og sånn mye rundt, eller? Du har så bra kvalitet på bildene liksom. Ja, det er jo ofte fotografer rundt da, ja. Men altså, mobilene er jo helt syke om dagen. Du ja, kan jo ta bra. De drøyeste bildene med en Samsung Galaxy liksom. Du ja. Trenger jo ikke noe speilreflekskamera. Nei, for nå med den nye iPhone X og Samsung Galaxy S9 Plus og sånn, så tar de jo bilder med sånn uklar bakgrunn. Ja, ja, ja. Men jeg har liksom lagt merke til at din Instagram spesielt da, har liksom hakket vassere kvalitet på fotoene enn kanskje hva de aller fleste andre vanlige ja, sånn, mennesker har. Jeg bare, hvis det er fotografer som har tatt noen bilder, så bare spør jeg om jeg kan ja, få bildene. Ja, så det er, ja men det gjør jo forskjellen da, fra på en måte å bruke selfie-kamera og ja, sånt noe, og ha... men dere har jo litt fotografer også på stevnene, så du får vel kanskje mye bilder derfra. Der får jeg veldig mye. Ja. Absolutt. Men ja, skal vi kjøre i gang? Vi hadde jo snakket om en sånn konkurranse ja. Også for dere på mannegruppa, og dette her gjelder egentlig alle som hører på. Denne konkurransen kan man vel egentlig klare å vinne uansett om man er mann eller dame. Mannegruppa Ottar Podcast er jo ikke bare for menn, selv om vi er mannegruppa. Det er to billetter vi deler ja, ut. Ja, vi deler ut to billetter til stevnet nå 26. mai på Aker Brygge i Oslo. Så. Ja, så det dere trenger å gjøre for å vinne den, eller vinne en av, eller begge billettene faktisk, det er, da kan du ta med deg en venn, eller kona di, eller du kan ta med deg mannen din hvis du er dame å høre på. Det du trenger å gjøre er å ta denne podcasten her, på den når vi legger den ut, så vil det være en flyer med This is Oslo-stevne til Kevin Melhus, som går av stabelen 26. mai, som han sa. Hvis dere deler den på deres vegg, det er egentlig alt dere trenger å gjøre, og da vil dere være med i trekningen om to billetter til stevne som går nå 26. mai, skur 13 på Aker Brygge. Det her er jo også proffboksing på høyt nivå. De beste i Norge møter mennesker fra rundt omkring i Europa. Så det er bare å dukke opp. Da tror jeg vi egentlig runder av for i dag. Da har vi akkurat opp igjen en time, Kevin. Det er fantastisk, det er nydelig. Ja, du kom deg til og med levende gjennom, selv om du svelget et eller annet der. Ja, halsen begynte å skrike midt inne der. Det er, du vet at du har vært på en ordentlig mannegruppa-podcast, og halsen går til helvete som halvveis sitter der. Nei, men tusen takk for at du ville komme på. Bare hyggelig, Kai. Men den siste tingen vi må gjøre før vi runder av, har du hørt slutten av en podcast? Jeg har hørt slutten. Ja, vi kan. Nå holdt jeg nesten på å glemme det, men vi kan jo ikke glemme det. Men da gjør vi som vi alltid gjør. Vi teller ned fra 4, 3, 2, 1, og så roper vi Ottar. Nå kommer trikken samtidig, så det passer jævlig bra. 4, 3, 2, 1, Ottar! Mannegruppa Ottar. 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 Mannegruppa Ottar.